En av godbitene på terrengsykkelfronten denne kampanjen er Scale 50 fra Scott. Det er en terrengsykkel som kjennetegnes ved en veldig stiv og responsiv ramme. Det betyr at også tunge ryttere kan kjøre på den modellen. På utstyrsfronten så finner vi komponenter på gir levert av Shimano. Du finner da et XT-gir bak, samt et Deore-gir foran. Krank og pedaler er også levert av Shimano. Klikkpedalene har da innfestet på begge sider, men de har da påsatt en tråkkflate for da enklere bruk med vanlige sko. Disse kan selvfølgelig tas helt av om man ønsker det. Videre på utstyrsfronten så finner vi en dempergaffel fra anerkjente RockShox. Denne leveres med da selvfølgelig lockout, samt en returjustering i bunnen av gaffelen. Når det gjelder bremser, så er den da utstyrt med Avid sin modell, som heter Juicy 3,5. Det er en veldig lett og solid brems. Den gir meget god bremsekraft, og har en stor fordel kontra V-bremsen når det gjelder da å minske slitasjen på felgen, samt at det gir en mye større bremseeffekt i all slags vær. Så kort oppsummert så er Scale 50 en meget god modell både for tursykling, trening og rittsykling. Totalt har vi 32 stykker av modellen. Det er fordelt på størrelsene medium, large og XL. Prisen er 7,999 og salget starter torsdag klokka 7.